Jeg begynner der jeg slutta, altså klassekompromisset på eller klassesamarbeidet som lå til grunn for det første hovedavtalen, og for det andre, ja, 35, og at Arbeiderpartiet fikk danne mindretalsregjering på ny, som fikk lov å sitte av det borgerlige flertallet. Noe de ikke fikk lov til i 28, og det viser jo nettopp skiftet i klimaet. Og så bare nevne der at det som var motytelsen fra arbeiderbevegelsen, både parti og, altså Arbeiderpartiet og fagorganisasjonen, det var at de skulle, mot å få de posisjonene som de fikk, så skulle de sørge for ro i arbeidslivet som en grunnleggende forutsetning for at kapitalismen kunne gjenreises. Det var det dreide seg om. Og det var det NHO, eller NAF, forlangte som grunnlag for hovedavtalen, og som de underliggende forlangte også av regjeringen av Nygaardsvold, at den sørget for ro i arbeidslivet. Og det kan en jo si, altså det var jo en sosialdemokratisk linje, helt klart, altså som støttet opp om den tradisjonelle reformismen, men i den situasjonen hvor dette skjedde, altså i 34-35, og det skal vi være klare over, det er jo den positive siden ved det her, også sett ut fra et revolusjonært synspunkt, nemlig at i 4-35 så lanserte den kommunistiske internasjonalen i Moskva linja med ikke lenger å utrope sosialdemokratiet til hovedfienden i arbeiderbevegelsen, men å gå inn for enhetsfront med sosialdemokratiet, antifascistisk enhetsfront med sosialdemokratiet, og folkefront med, også med alle patriotiske krefter i borgerskapet mot nazismen. Og derfor så var det faktisk i praksis, det synes jeg det er grunn til å si, i praksis så var Nygaardsvold-regjeringen den antifascistiske folkefrontregjeringen i Norge. Det var den formen den antifascistiske folkefrontregjeringen og parolen fikk i Norge. Og det var vellykka. Altså etter at den regjeringen var dannet, og etter forliket med Bondepartiet, så sprakk den potensielle støtten til Quisling på landsbygda, og Quisling var dømt til en helt håpløs mindretalsposisjon, og var ikke i stand til å nå opp før tyskerne kom til Norge. Så det var en vellykka antifascistisk strategi, og Nygaardsvold-regjeringen var på en måte den norske, altså gjentar det, den norske formen for antifascistisk folkefrontregjering. Og kommunistene slutta jo fullt opp om den. De slutta å stille lister selv. De stilte bare i et par fylker, og de oppfordret folk til å stemme på Arbeiderpartiet. I tråd med den linja. Og den var vellykka. Men nok av det. Altså, så går vi over til situasjonen etter 2. verdenskrig. Og da var jo situasjonen den at arbeiderbevegelsen, alle fraksjoner, i hvert fall altså de to hovedfraksjonene, den sosialdemokratiske og den kommunistiske, som ikke var så lite sosialdemokratisk influert, kan vi også si, faktisk. Men likevel, den kom veldig sterkt styrka ut av kampen mot fascismen og nazismen over hele Europa. Og det var jo da et spørsmål om i fagbevegelsen i Norge, for eksempel, så var det et krav om at nå måtte det være slutt på å redde kapitalismen. Nå måtte kapitalismen erstattes av sosialisme, og de forlangte at Arbeiderpartiet og Kommunistpartiet skulle gå sammen til ett parti. Det var et krav i fagbevegelsen. Og derfor så lot begge partiene som om de var for å gå sammen. For de merket det presset begge to, men begge to bare ventet på anledning til å bryte. Og den kom jo ganske fort, uten at jeg skal gå nærmere inn på det. Men det var jo så, altså, arbeiderbevegelsen sto så sterkt i 45, at alle politiske partier i Norge undertegnet på det som ble kalt de politiske partienes fellesprogram, som Norge skulle gjenreises på grunnlag av etter 2. verdenskrig. Og det første punktet på det programmet, det var følgende: arbeidsledighet skal aldri mer tåles i Norge. Punkt 2, fra nå av skal alt arbeid i Norge lønnes etter tariff. Altså de borgerlige partiene som mente at det måtte stå fritt og være organisert eller ikke, og følge tariff eller ikke i mellomkrigstida, de gikk med på at alt arbeid i Norge skulle lønnes etter tariff. Og for det tredje, fra nå av skal
produksjonen i Norge styres ikke ut fra private profitmotiver, men ut fra samfunnsmessige omsyn. Høyre undertegnet på den programerklæringen. I så stor grad var de på defensiven. Og hva var de ute etter? Jo, de var ute etter å være såpass med på sakene at de to Arbeiderpartiene som for første gang fikk flertall på Stortinget, Arbeiderpartiet fikk for første gang flertall alene med 77 av 150 representanter ved stortingsvalget i 45, og Kommunistpartiet fikk 11 i tillegg. Overlegget flertall sammen, og de var ute etter å hindre at de to partiene gikk til drastisk sosialisering av umiddelbar sosialisering av næringslivet, ikke sant? Og bank og kredit. Altså, og dette gikk de to partiene med på. Også NKP gikk med på det. Og NKP-ledelsen bekjempet kommunister som gikk i ledelsen for ulovlige streiker tidlig, altså i 46 og 47. For nå hadde vi en arbeiderpartiregjering, og sosialismen skulle gjennomføres. Og det gikk ikke an å streike mot den regjeringen. Men det som snudde den situasjonen her, det var jo at det inntrådte veldig fort en kald krig mellom de to hovedallierte mot nazismen, altså Sovjetunionen på den ene siden, og USA og Storbritannia på den andre siden. Og kampen der, den utviklet seg kraftig i og med at når USA lanserte Marshallplanen, altså var villig til å gi enorm dollarstøtte til gjenreisningen av Vesteuropa. For Vesteuropa var rasert, og landet hadde ikke valutareserver i det hele tatt, hadde ikke midler til å gjenreise seg. Mens USA, da nettopp som et middel i den kalde krigen, som et redskap, for å vinne over sterkere posisjon, overfor den sterke sosialistiske tendensen i hele Vesteuropa. Altså tilbud Marshallhjelp. Men de stilte et avgjørende vilkår for alle land som skulle motta Marshallhjelp. Og det var følgende. Land som vil ha Marshallhjelp, de må gi avkall på statskontroll med utenrikshandel. Hva betyr det? Hva gjør du når du gir avkall på statskontroll med utenrikshandel? Kan du da tenke deg i det hele tatt å lage sosialisme? Nei. Da sier du deg villig til å bli innlemmet på ny i den internasjonale kapitalistiske markedsøkonomien. Og det var dette USA forlangte av alle land, og det var det førte til at Norge, altså Gerhardsens regjering i Norge, nølte faktisk i en lengre periode før de sa ja, for de visste at dette var tilfellet. Men til slutt sa de ja. Og de sa ja fordi de subjektivt ærlige, og det går frem av dagboksnotater og sånn, at de var redde for Sovjetunionen, at de kunne angripe Norge, og de valgte å alliere seg med USA og Storbritannia mot Sovjetunionen, mot det de anså som en sikkerhetspolitisk trussel. Og de var helt klare over hva de gjorde. De var helt klare over at når de gikk med på de betingelsene, så måtte de legge sosialismen på hylla. Og det sa Gerhardsen i en berømt borgfredstale i Stortinget i 1950, hvor han sa at vi har satt allianse med alle nasjonale krefter foran vårt sosialistiske program. Det sa han helt åpent i en berømt borgfredstale i Stortinget i 1950. Altså USA slo to fluer i ett smekk. For det første hadde det vært ført krig på det nordamerikanske territoriet. Hadde det vært noen krig der under 2. verdenskrig? Ingen. Ingen slag. Hva hadde skjedd i Nordamerika? Det var en enorm oppbygging av industri som produserte utstyr og varer for krigsformål. Enorm utbygging av industrien. Og så var det den industrien der, i og med at krigen slutta, hadde ingen avsetningsmuligheter. Alle landene som eventuelt skulle avta den produksjonen, de var ruinert. De var fullstendig på bar bakke. Og hva gjorde USA når de ga Marshallhjelp? Jo, de
De ga de som mottok Marshallhjelp penger som de igjen brukte til å kjøpe utstyr fra USA. Altså de redda seg selv fra en enorm økonomisk krise. Det ville blitt en helt enorme greier hvis, hvis dette arrangementet ikke hadde blitt vellykka. Latt seg gjennomføre. Og det som amerikanerne gjorde da, det var jo å satse på sosialdemokratiet som sin viktigste støttespiller i Vesteuropa. I Norge er det veldig tydelig, og de hadde sine bestevenner også i Arbeiderpartiet. Jeg tenker på Håkon Lie og Jens Christian Hauge og så videre, som bygde ut Stay Behind. Det var planlagt under krigen, og det var grunnlovsstridig. Stortinget visste ingenting om Stay Behind. Altså, det er forbudt ifølge grunnloven å bygge ut vepna avdelinger uten at Stortinget vet om det. For eksempel. Men det blir å gå i detalj. Altså, men, og dette førte til at i det øyeblikket Norge mottok Marshallhjelp, så måtte Norge begynne å avvikle den planøkonomien som det var lagt opp til, og som den hadde startet på fra 1945, altså etter 2. verdenskrig. Og det siste som skjedde, det var at de avviklet noe som heter det sentrale økonomiske samordningsrådet i 1952. Og da var veien rydda for gradvis full tilbakegang til en tradisjonell kapitalistisk økonomi i Norge. Og den prosessen der, den øka på fram til 70-tallet, slutten av 70-tallet, hvor den begynte å bli fullbyrda, kan vi si. Og da innledes vår periode, altså det som vi kjenner som det som kalles for den markedsøkonomiske eller nyliberale hegemoniet, også i sosialdemokratiet. Men i den perioden der så var det, som jeg har vært inne på, en enorm økonomisk vekst i den kapitalistiske verden i vår del av verden da. Altså, og den la grunnlaget for at Arbeiderpartiet kunne stort sett si at de hadde klart å sikre det som var det aller viktigste, nemlig full sysselsetting. Det var hovedpost på Arbeiderpartiets program etter 2. verdenskrig. Full sysselsetting og fordeling av godene. Og det var så enorm vekst at det var rom både for, jeg har sagt det før, men sier det om igjen, altså både for profitøkning, for lønnsøkning og for vekst i offentlig sektor i velferdsstaten. Som jo ble brukt som et middel for å få fagorganisasjonen og de fagorganiserte med på moderate oppgjør. For i det øyeblikket du ga avkall på direkte prisregulering, som jo var veldig sterkt de første årene etter 2. verdenskrig, som de nå ga avkall på i forbindelse med Marshallhjelpa, blant annet av regulering av prisene på importvarer. Når du ga avkall på den, så måtte du jo sørge for, måtte du anvende andre måter å hindre lønns- og prisspiral på, fordi at i en kapitalistisk økonomi som ikke er regulert på den sterke måten som den var i Norge de første årene etter krigen, så kunne jo arbeidsgiverne bare, etter at arbeiderne hadde fått økt lønn, kunne de bare legge på priserne tilsvarende. Og så fikk du pris- og lønnsspiral, og det var veldig viktig å hindre, for hvis den gikk for langt, så ville du bli utkonkurrert i den internasjonale økonomien. Og hvordan klarte de da å holde lønningene nede og hindre en sånn spiral? Det var jo gjennom partnerskapet mellom ledelsen i LO, ledelsen i Arbeidsgiverforeningen og staten. Som på alle måter samordnet tariffoppgjør og koblet forbund sammen og så videre. Og dette slik at du ikke fikk den lønns- og prisspiralen. Og så det som arbeiderne fikk i kompensasjon, det var den ene sosialreformen etter den andre. Altså særlig i form av forkortet arbeidstid ved det ene lønnsoppgjøret etter det andre. Altså det var, kompensasjonen var velferdsstatlige og sosiale ordninger. Akkurat som den siste store utgaven av det der, det er jo AFP. Altså ikke sant, i 88 så sa LO seg villig til å gå med på lønnsstopp i 2 år mot å få AFP. Det var da AFP startet. Og så ble det utviklet utover på 90-tallet hele tiden som kompensasjon for videre moderasjon. Det kommer jeg tilbake til. Men det er et eksempel på den for, altså, å kompensere moderasjonen med sosialreformer.
eller illustrerer det veldig tydelig da. Så kom du til så kom du til oljekrisa. Altså dette var ganske vellykka fram til i hele Vesteuropa fram til cirka 73, altså oljekrisa som førte til akutt kostnadskrise i vår del av verden, de landene som ikke produserte olje selv, og så fikk du angrepet på alt det som arbeiderklassen hadde oppnådd under the Golden Age, som Erik Hobsbawm kaller det, den engelske store historikeren. The Golden Age, 1945-73. Det er Pikettys periode for økende likhet i den kapitalistiske verden. Den eneste perioden i hele kapitalismens historie hvor det ble økt likhet, faktisk. Statistisk påvist. Aldri før og aldri etterpå. Men Norge var ikke med på det i første omgang, for Norge ble samtidig selv et oljeproduserende land. Og kunne og de som satt med makten i Arbeiderpartiet, de hadde opplevd arbeidsløsheten i mellomkrigstida, og de hadde motstand mot å bruke arbeidsløshet som et virkemiddel, skape og bruke arbeidsløshet som et virkemiddel, slik som det ble gjort ute i de landene som Norge handlet med. Og de kunne bruke fremtidige oljeinntekter på å finansiere stimulering av økonomien i stedet for innstramming, sånn at de klarte å holde arbeidsledigheten på avstand. Og så selve oljeproduksjonen og alt som følte med den var jo et godt hjelpemiddel i samme retning. Men det som den linja, motkonjunkturlinja, baserte seg på, det var jo at de andre landene som vi handlet med også ville slutte å skape og bruke arbeidsløshet på den måten, men det slutta de jo ikke med. Det ble jo bare mer og mer innstramming. Og det endte med, som jeg har vært inne på, altså direkte angrep på fagbevegelsen. Når arbeidsløsheten var til stønn, og la et godt grunnlag for å gå til videre angrep på fagbevegelsen. Sånn at i 77 så ble Arbeiderpartiet stilt overfor et valg på en måte. Det var det de stod overfor. Altså enten selv å kapitulere og gå inn på innstrammingsveien, ellers ville norsk næringsliv bli utkonkurrert. For høye priser på norske varer, med den resultatet av stimulansen. Ellers så måtte de begynne å skjerme norsk økonomi fra den internasjonale kapitalistiske markedsøkonomien. Og det ville jo være å bryte med alt de hadde akseptert fra og med at de mottok Marshallhjelp. Altså, Rynning, han var inne på viktige ting med WTO og EU og EØS, men altså, de bandt seg til Masta på mye tidligere tidspunkt. Altså, prinsipielt så bandt de seg avgjørende til makten ved å motta Marshallhjelp. Og i neste omgang også gå inn i NATO, altså året etter. For det er jo det de har gjort, det er helt riktig. Altså, EU og EØS, det er å binde seg til makten, så kan de si det at ja, men vi kan ikke gjøre noe med det. Dette er vi ikke så begeistret for, men vi må være med. Og til slutt så blir det en naturlov, ifølge Gahr Støre. Vi kan ikke kjempe mot naturkreftene, for dette er som en naturkraft. Det som menneskene har skapt, og det som han selv har vært med på å vedta, er en naturkraft. Det er ganske sterk grad av fremmedgjøring, for å bruke et marxistisk begrep. Da har du skapt ditt eget produkt som hersker over deg også. I stedet for at du hersker over det. Godt eksempel på det. Men, og da valgte de innstrammingslinja, og arbeidsledigheten begynte å øke. Også i Norge. Arbeiderpartiet for første gang skrev i sitt nasjonale budsjett at også Norge trenger litt arbeidsløshet. Da hadde Hermod Skånland i Norges Bank allerede i en årrekke sagt at det er alt for lite arbeidsledighet i Norge. Norske arbeidere er alt for frekke. Store overskrifter hvert eneste år. Hvert lønnsoppgjør fra Hermod Skånland. Vi må ha større arbeidsledighet. Og i 77 kapitulerte Arbeiderpartiet. Men så, og Gro Harlem Brundtland overtok. Og hvem er det som har hatt makten i Arbeiderpartiet etter det? Det er jo Gro Harlem Brundtland og hennes yndlinger. Det er Gro Harlem Brundtland, og så er det Stoltenberg, som er endt opp som sjef i NATO, der han sier at det spilte ikke noen rolle om Norge eller Frankrike vant håndballmesterskapet, fordi at det ble seier for NATO likevel.
Ja, han er klar. Han sa det på TV. Han er flott. Han er veldig flott. Ja, det er flott. Det er internasjonalist. NATO-sjåvinismen. Men ja, altså... ja. Og da så overtok Willoch og videreførte den liberaliseringen som Nordli hadde begynt og Gro Harlem Brundtland hadde fortsatt med, særlig på boligpolitisk område, det kjenner dere til. Ja. Men poenget var at det var jo ikke penger. Folk hadde ikke penger til å kjøpe de leilighetene som nå kom på markedet. For det var så sterke restriksjoner på krediten. Og det førte til at i 1983 under Willoch så kom arbeidsledigheten opp i en etterkrigsrekord på 80 000. Og da erklærte Arbeiderpartiet og LO i fellesskap at 80 000 arbeidsledige ville aldri kunne skje under en Arbeiderpartiregjering. Aldri. Så vant de ikke valget i 85, men det var Carl I. Hagen kom på vippen i stortingsvalget der, og det endte med at Carl I. Hagen og Gro Harlem Brundtland i fellesskap felte Willoch på en svak... Oljeprisen hadde begynt å stupe. Felte Willoch på en svak... et forslag på en svak økning i drivstoffavgifter. Og Gro Harlem Brundtland satte i gang med en innstramming som Willoch bare kunne ha drømt om å gjennomføre. Som han selv sa, og det hadde han rett i. Slik at arbeidsledigheten begynte å vokse for alvor og kom opp i etterkrigsrekorden som fortsatt står på 180 000 arbeidsledige våren 1993. Og etterpå var det Stoltenberg, og så var det Gahr Støre til slutt. Og det er Gro Harlem Brundtlands begge to. Altså, og så var det en litt sånn forstyrrende raring som hadde regjeringsmakt et kort stund i mellomtida der. Og som Gro Harlem Brundtland bare kjørte ut fordi at hun visste at han ville drite seg ut. Og det gjorde han veldig fort. Han heter Thorbjørn Jagland. Hun hadde flere ganger prøvd å foreslå Jagland som utenriksminister, nettopp for at hun skulle bli kvitten. Men det hadde han ikke villet, for det skjønte han at det kunne vært farlig for ham. Men han ble statsminister, og da gikk det veldig fort. Da var det 36,9, og så var det ut. Hvor lenge var det han satt igjen? Hvor lenge var det? Et år? Halvannet år? Ja. Men ok. LO fortsatte med sin, for å gjøre en lang historie kort, de fortsatte med en konsekvent moderasjonslinje utover på 90-tallet. Dette startet de med i 87, og mens LO brukte moderasjon, eller anvendte moderasjonslinje, som skulle senke arbeidsledigheten, så økte arbeidsledigheten selvfølgelig bare mer og mer. Fordi at dette senket jo etterspørselen, i innenlandske etterspørselen etter varer, og det bare bidro til enda mer arbeidsløshet i Norge. Men de fortsatte med dette utover på 90-tallet, fra 93 så snudde de i Norge. Ikke på grunn av LOs moderasjonslinje, men fordi EUs fastkurssystem brøt sammen, og det førte til at rentene som hadde blitt høye for at landene måtte forsvare den faste kursen, de forlot det ene landet etter det andre, forlot fastkurssamarbeidet, og rentene gikk til bunns. Det ble nytt liv i den internasjonale økonomien, og Norge som oljeproduserende land og produsent av andre investeringsvarer tjente på det, halvfabrikata og investeringsvarer, og klarte seg ganske bra utover på 90-tallet. Og det var faktisk en gjennomsnittlig liten reallønnsvekt utover hele 90-tallet. Men moderasjonen gjaldt fortsatt, og det førte til en enorm rikdom på den andre siden. Altså veldig økende ulikhet. Kapitalistklassen berika seg kraftig, og dette merket arbeiderne seg. Og det førte til at da Haagensen kom med et nytt moderat forslag i 2000, så svarte privat sektor med å stemme ned forslaget. Så ble det en kort streik, og dette har Ingjald var streikeleder blant annet i Trondheim, og har en flott begivenhet som skulle vært følt opp mye bedre enn den var. Men NHO følte opp. Den første konklusjonen som de sa, og det var en gammel en i NHO blant arbeidsgiverne, det var, ga uttrykk for, det var at det må bli slutt på uravstemningene over tariffoppgjør i LO.
Altså ledelsen må godta over bordet, eller ikke godta, og så ta ansvaret på LO-kongressen. Det var det første, og så for det andre så satte de ned et utvalg som skulle utarbeide en arbeidsgiverpolitisk strategi. Og den kom med et produkt som dere kan få hvis NHO er villig til å gi den fra seg nå, men det er fortsatt NHOs arbeidsgiverpolitiske strategi som er nedfelt i det produktet som det utvalget produserte. Og hva er kjernen i det utkastet? Det er omtrent ordrett det jeg sier nå. Nemlig at i en globalisert verden hvor norsk næringsliv må konkurrere med land hvor det er ubegrenset tilgang på uorganisert arbeidskraft, så er ikke bare kollektive tariffavtaler en konkurransemessig ulempe, men selve eksistensen av fagorganisasjonen er en konkurransemessig ulempe. Det er det strategiske perspektivet til NHO. Og første skrittet mot dette, det er at de anbefaler bort med de sentrale tariffavtalene og lokale avtaler. Og dette er ikke NHO alene om, det er dette som er gjennomført i og presset fram i EU under den senere krisen, akkurat dette. Det er akkurat dette, altså, og i det ene søreuropeiske landet etter det andre, så har de bare satt de sentrale avtalene til side, og så fremmet, gitt lov til lokale avtaler, åpnet, altså lovlig grunn til å bryte avtaler, og dette er en hovedlinje i strategien. Og det gjelder ikke bare de søreuropeiske landene, det gjelder jo et land som Tyskland. Det er mindre og mindre sentrale avtaler, og mer lokale avtaler. Og dette er helt overensstemmende med FRP's program fra første stund. Det er akkurat det samme. Og FRP var litt alene om det i begynnelsen, men det, altså det, og det skal ende med, ifølge NHO, at det, altså, ikke bare først desentralisering til den enkelte bedrift, men så etter hvert mer og mer individuell avlønning, som jo har kommet lengst i staten, som dere alle vet, som jobber i det offentlige. Så dette er hovedanslag mot fagbevegelsen og mot arbeiderklassen. Og det andre er, det var jeg inne på tidligere, altså det er privatisering og... Hold på i... Nei, begynte vel ikke fire, vel? Begynte jeg fire? Nei, ta et par minutter til da. Altså, kvart over, ikke sant? Ja, det er ikke så gærent da. Altså privatisering, og det er jo også noe som NHO går inn for, altså privatisering av offentlig virksomhet, og altså konkurranseutsetting og privatisering av offentlig virksomhet, og outsourcing av alle virksomheter som ikke tilhører hovedvirksomheten i de private bedriftene. Og da, jeg gjentar det, hva slags system er det som da gjenopprettes? Det er det gamle kontraktørsystemet, hvor arbeiderne bringes i konkurranse med hverandre om oppdrag, kort og godt. Og dette, altså, dette var, altså, SAMAK ble jo nevnt i innledningen her, altså det der nordiske samarbeids mellom sosialdemokratiene og fagorganisasjonene i Norden. Der var jo svenskene på offensiven for sterk privatisering, også i kommuneforbundet, er ikke det riktig? Men i Norge var det faktisk mer motstand mot det, og Liv Nilsson var vel ganske ikke så dårlig i akkurat den der kampen der, sånn at det ble i hvert fall bedre, ble mindre av det i Norge enn... Men det var andre måter som sosialdemokratiet ordnet det på, allerede på 90-tallet, og det var ved å, for eksempel, veldig viktig, det var Opseth og Gro Harlem Brundtland som sørget for å flytte myndigheten over transportbransjen i Norge fra staten til fylkeskommuner og kommunene. Og da, det var også en måte å binde seg til Masta på, fordi at da slapp regjeringen å sitte med ansvar for privatisering, mens rundt omkring i kommunene og fylkeskommunene så var det både arbeiderpartifolk, det var til og med senterpartifolk, og det var SV-ere som ville ha privatisering, for da ble det billigere for det offentlige. Og så gjennomførte de det. Og så kunne regjeringen bare si at ja, men dette er lokaldemokrati, og det er jo en fordel, og da må vi akseptere at de driver med den type virksomhet. Det der er veldig viktig også. Bussvirksomhet for eksempel er helt preget av akkurat den utviklingen der.
Og så har vi det andre, altså outsourcing av private virksomheter. Altså, av begge deler gjenoppretter konkurransen mellom arbeiderne og splitter fagbevegelsen. Altså, jeg kan jo bare tenke på et forbund som Jernbaneforbundet, som jeg har skrivet i de siste 25 års historie om, som kom nå i høst. Altså, det er i 1992, så var jernbanen en bedrift, NSB. En statsforvaltningsbedrift. En bedrift. Hvordan er det nå? Splittet opp i haugevis. Og hvor det hele Jernbaneforbundet kommer til å bli helt ødelagt av det. Altså, verkstedfolka, med god grunn. Hvorfor skal de være medlem av Jernbaneforbundet når de konkurrerer med andre firmaer, altså i NSB, altså den statlige aksjeselskap Mantena, om oppdrag for jernbanen? Hvorfor skal de være medlem av Jernbaneforbundet? Det er bedre å være medlem av Fellesforbundet og gå sammen om industriavtalen, for eksempel. Altså, men det blir helt ødelagt. Og det er dette som, dette er hovedinhensikten. Selvfølgelig så tjener også de private penger på det her. De får sugerør ned i offentlige kasser, blant annet. Men hovedhensikten, hovedformålet, er å knuse fagbevegelsen. Det er de klassebevisste folka på den andre siden veldig klar over. De vet veldig godt hva de gjør. Altså, han store amerikanske kapitalisten, altså han som var verdens rikeste, han er vel ikke nå, han som stod bak Buffett heter han ikke det? Buffet. B-U-F-F-E-T, ikke sant? Han uttalte det for noen år tilbake, han sa det helt tydelig og uten å legge en finger imellom at det pågår en klassekamp, og det er vi som vinner. Vi vinner. Og da må jeg bare få lov å si til slutt to ting. Altså for det første at dette er noe som på en måte må vi rikelig begynne å bekjempe. Og for det andre at dette er dette fordrer solidaritet i arbeiderklassen. Fordrer stor solidaritet, og altså det er derfor tidlig historie er så viktig, fordi at hva var det arbeidsgiverne sa til arbeiderne når de begynte å organisere seg? Jo, de sa, de trakasserte dem på alle mulige måter, men de hadde også et rasjonelt argument i og for seg. Det var følgende. Ja, altså det er greit, altså vi kunne jo gjerne gå med på de lønns- og arbeidsvilkår som dere krever. Men dere må jo være klare over at hvis vi på vår bedrift går med på det kravet, så vil vår bedrift bli utkonkurrert av andre bedrifter i samme bransje, hvor det ikke er fagforening, og hvor det ikke er de lønns- og arbeidsvilkårene. Dette er jo ikke noe fra arbeiderbevegelsens barndom. Det er jo det samme som hotell- og restaurantarbeidere blir møtt med hvis de forsøker å organisere seg og kreve tariffavtalen i dag. Ikke sant? Akkurat det samme. Helt klassisk argument, men det var veldig mye brukt. Og hvis arbeiderne hadde bøyd seg for det, så hadde vi ikke sittet her i dag. Vi hadde ikke vært her, og samfunnet hadde sett veldig annerledes ut. Men de valgte ikke å godta den argumenten. Noen ble overbevist av det, men hovedtyngden ble ikke overbevist, og tok opp kampen for å skape de samme vilkårene, altså for å få fagforeninger og de samme vilkårene på de konkurrerende bedriftene. Ikke sant? Det var det eneste holdbare svaret. Og så, dette er jo et argument som ligger til grunn for solidaritetsalternativet og for moderasjonen i lønnsoppgjøret i de enkelte land også i dag. Fordi at, hva er det når fagorganiserte stiller de og de kravene, hva er det arbeidsgiverne svarer? Jo, de svarer jo nettopp med, jo, i og for seg, men dere må jo være klare over at hvis vi går med på det, så vil vårt lands næringsliv blir utkonkurrert av andre land. Ikke sant? Og da vil dere det, og så blir dere arbeidsledige. Og så dette understreker nødvendigheten av internasjonal solidaritet, og bygge ut den internasjonale solidariteten, og kjempe for mest mulig like vilkår over hele verden. Og det er en kamp som du ikke kommer unna.
kommer ikke unna den. Og det eneste holdbare svaret på lengre sikt, altså det strategiske svaret. Det er dette som er, det er dette som er. Altså solidaritet, internasjonal solidaritet for arbeiderbevegelsen, det er det jeg sier nå. Det er det som ligger til grunn for den internasjonale solidariteten. Det er helt nødvendig å være internasjonalt solidariske for å vinne fram også i eget land. Det er helt nødvendig. Det er det ene, og det andre, bare en liten bemerkning til det som ble nevnt om fra rinningen om Frankrike og Belgia som eksempler på veldig blomstrende rasisme. Men der skal vi være klare, og det nevnte jeg, altså det vet jo du veldig godt du også, men jeg vil bare nevne det her, at dette er jo land med en enorm rasistisk tradisjon. Altså tenk på Frankrikes forhold til Algerie, hvor chauvinismen var så utbredt at til og med det franske kommunistpartiet gikk innenfor fransk, fortsatt fransk herredømme i Algerie. Jean-Paul Sartre var alene omtrent med å gå imot, altså gå i, og støtte algerierne. Omtrent alene. Jean-Paul Sartre og altså, hva heter det igjen? Simone de Beauvoir. Det var tøft i Frankrike på den tiden der. Og hva foregikk i Frankrike på den tiden samtidig? Det var jo blant annet en enorm massakre av mange tusen nordafrikanere i Paris. Foretatt av politiet. Det er den franske tradisjonen som ligger bak Le Pen. Det må vi være klare over. Og skal vi etterape den propagandaen der? Er det det som er svaret? Det kan ikke være svaret. Og hvilke tradisjoner i Belgia? Koloniherredømme i Kongo, akkurat av samme karakter. Og en rasisme i Belgia som baserer seg nettopp på det koloniherredømme og kampen for å opprettholde det. Altså, rasisme er egentlig et sosialt... Altså, det er den viktigste ingrediensen i rasisme, det er at den er sosial. Det er sosial rasisme, og den tjener sosiale politiske formål. Ja, med det så skal jeg slutte. Det gir en forståelse av kapitalismen som trenger gjennom kapitalismen slik som den umiddelbart framstår for vår opplevelse og for våre øyne hver eneste dag. Da framstår den som det motsatte av det den er, og det trengs vitenskap for å gjennomskue hva det er for noe. Altså vitenskap er et moderne fenomen. Det er noe som vokser fram da, når kapitalismen vokser fram, for da blir de forholdene som i tidligere samfunn, for eksempel i feudalsamfunnet, med helt åpen undertrykkelse, det var ikke noen hemmelighet, de blir tilstørt. Og det trengs vitenskap for å forstå hva som foregår. Og det er første strategiske oppgave, det er å sette i gang skikkelig skolering i Marx tenkning om det kapitalistiske samfunnet. Den mener jeg er like gyldig, og kanskje på en måte mer gyldig i dag enn den var den gangen han skrev. Faktisk. Det er den ene oppgaven, og den andre oppgaven for en revolusjonær arbeiderbevegelse i Norge, det mener jeg er å bryte med den rådende legalismen i fagbevegelsen, som er noe av det som sosialdemokratiet baserer seg på, og som går langt ut til venstre. Altså, fagbevegelsen i dag i Norge er i stand til å vedta masse flotte resolusjoner om alle spørsmål, men de er, hvor lenge siden er det nå at jeg driver en ulovlig aksjon? En ulovlig streik? Altså, poenget er at den type virksomhet, det ble stilt spørsmål her, jeg tror det var Jan-Petter Andresen som stilte spørsmål, altså, skal vi ha bort hovedavtalen? Nei, der mener jeg at poenget er ikke å sette frem forslag i Stortinget om at hovedavtalen skal bort, eller sette frem forslag om det, eller at arbeidstvistloven skal bort. En skal sette den til side i praksis, så er den gjort ugyldig. Det er poenget. Det var nettopp det bygningsarbeiderne gjorde i 1928, som jeg ikke fikk
fikk poengtert I det forrige innlegget mitt, nemlig at hva gjorde bygningsarbeiderne I 1928? Jo, de klarte å unngå en lønnsreduksjon på 11,5%, men det viktigste som de gjorde, det var at de rett og slett satte loven om tvungen voldgift til side. Det var ingen borgerlig regjering som etter bygningsarbeiderstreiken I 1928 tørte å anvende tvungen voldgift I en eneste arbeidskonflikt. Og hvorfor gjorde de ikke det? Jo, fordi de hadde erfart at arbeiderklassen I Norge respekterte ikke loven. Det veien å gå. Og det henger sammen med den strategiske hovedoppgaven å øke det vitenskapelige nivået og forståelsen av kapitalismen. Fordi at du trenger den formen for bevissthet om hva kapitalisme for å være villig til, altså være motivert for å gjennomføre den type politiske handlinger og faglige handlinger. Altså og det anser jeg som de to viktigste oppgavene. Og de viktigere enn Stortinget I og for seg. Stortinget det er absolutt en talerstol, og det gjelder å gjøre godt arbeid, og det mye fint ved det, men altså, de to viktigste oppgavene for sånne folk som sitter her, det å fremme de to sakene her. Altså, og det har jo noe med det å gjøre også, at det å gjennomføre en ulovlig aksjon, altså gi blaffen, altså fremme arbeidernes klasseinteresser på tvers av det lovverket som tar sikte på å dempe og gjøre den type aksjoner ulovlig, det er mulig å gjøre det. Det var mulig å gjøre det da du fikk den ulovlige streikebevegelsen I Norge omkring 1970. Altså, det jo flere eksempler på den mekanikken som jeg har nevnt I forbindelse med bygningsarbeiderne. Altså, vi hadde en ulovlig streikebevegelse omkring 1970, med veldig viktige streiker, for det første Nordgass-streiken, mot samordninga, og så opprør det nedenifra, mot samordninga mellom toppene I organisasjonslivet og I staten. Nordgass-streiken først, og så var det Sauda, omsorgsarbeiderne I Sauda, og så var det sporveistreiken altså allerede I 1970, og det var veldig viktige streiker, for da opplevde arbeiderne at det var mulig å kjempe mot den underkuinga som de hadde vært offer for, ikke minst I norsk kjemisk, for å ta det helt detaljert, opp gjennom hele 60-tallet, hvor vi var blitt koblet sammen med andre forbund, og dermed fikk gjennom sine interesser. Altså, et eksempel, hva skjedde for eksempel I Sauda-streiken? Jo, det var, altså, Sauda-arbeiderne sa da de gikk ut I streik, at vi vet at den streiken her kommer til å bli, vi regner med at den vil bli stemnet innenfor arbeidsretten. Vi kommer ikke til å møte I arbeidsretten I det hele tatt, og vi gir blaffen I vannen I hvilken dom den feller. Tror dere det ble satt noe arbeidsrettssak I den streiken? Nei, ingen arbeidsrettssak. Og de vant gjennom fullstendig gjennom med sine krav. Ingen arbeidsrettssak, og de trodde, altså, de skjønte at særdearbeiderne mente alvor. Og fire år senere, I 1974, så hadde heismontørene en lovlig streik for fagbeskyttelse og for en del viktige lønnsspørsmål. Og etter en stund var det en lovlig streik, det var et forbundsvist oppgjør, det første på mange år. Det var flere streiker I det året der, en lovlig streik. Etter en stund så ble det kjent at regjeringen drøfta å gripe inn I den konflikten med tvungen lønnsnemnd. Da reagerte heismontørene med en gang med å arrangere streikemøte og vedta en erklæring som ble sendt ut til presse og kringkasting om at hvis myndighetene griper inn, regjeringen griper inn I den streiken vår med tvungen lønnsnemnd, så kom vi bare til å gi blaffen inn og vi fortsetter streiken som ulovlig. Tror dere det ble noen tvungen lønnsnemnd I den streiken? Det noen som tror det? Eller det noen som vet at det ikke ble det? Nei, det ble selvfølgelig ikke noen. Tvungen lønnsnemnd. For altså, regjeringen skjønte at heismontørene mente alvor. Det ville vært mye verre for regjeringen og for lovverket om den ble satt til side på den måten der. Det er en av de viktigste tingene som mangler I norsk fagbevegelse, vilje til å gjennomføre den type aksjoner og si fra de tingene jeg sier fra nå. Som jeg nevner nå. Og det,
Altså, og det krever selvfølgelig nettopp veldig sterk skolering. Forberedelsene gjelder å finne fram til de punktene hvor det er driv, hvor det er mulig å drive gjennom en lokal aksjon nedanifra. Og det må for eksempel ikke være sånn som det i stedet er blitt i Norge. Nemlig at når de ansatte i private omsorgsinstitusjoner går til streik for de samme pensjonene som det er i offentlige omsorgsinstitusjoner, dere vet, dette var i 2012, ikke sant? Ledet av fagforbundet. Så grep regjeringen inn med tvungen lønnsnemnd, den rød-grønne regjeringen grep inn, og det var ikke noen kraftfulle solidaritetsaksjoner med den viktige elementære streiken for helt elementære ting. Og grep inn med tvungen lønnsnemnd, og de som ledet av streiken, det var fagforbundet. Det eneste de gjorde, det var å protestere og anke saken inn for ILO, men godtok den tvungne lønnsnemnda. Og det var ikke bare der, det var i vekterstreiken akkurat det samme, og det var fire streiker hvor det var inngrepet med tvungen lønnsnemnd av den rødgrønne regjeringen. Hva skal de rødgrønne partiene si når Erna Solberg og Siv Jensen griper inn i streiker med tvungen lønnsnemnd? De kan bare holde kjeft. De har gjort det selv, de har gått foran. Men dette er veldig viktig å bryte med. Dette er veldig viktig å bryte med. Altså, det er de to, men jeg har sånne mindre ting, eller viktige ting i tillegg, hvis jeg får anledning til å... Veldig kjapt. Ja, akkurat. Det er også veldig viktig det som sies her, men jeg, at sosialdemokratiet er ikke dødt som tankeretning, som retning i arbeiderbevegelsen, om Arbeiderpartiet nå virkelig forfaller. Altså, til det så vil jeg si at jeg ser det som positivt at Arbeiderpartiet synker så langt ned som overhovedet mulig. Fordi det partiet har utgjort en hemsko på utviklingen av en mer, altså en klassebevegelse, rett og slett. Og det, så jo lengre ned, jo bedre. Altså, det er fælt å si det, og det er slutten på en epok og sånn, og det krever veldig mye av de som da skal overta. Det krever forferdelig mye. Men det er jo nettopp det vi må liksom diskutere hva vi skal gjøre. Og jeg ser det som positivt at de forfaller, for da forfaller den hemskoen. Men sosialdemokratisk retning, det er veldig viktig det som blir sagt her fra mange, at den opphører ikke. Selvfølgelig ikke av den grunnen. Fordi den er en avspeiling av kapitalismen, en måte som kapitalismen framstår på, og som vi identifiserer oss med kapitalismen på da, kan du si. Så en ting til, som har vært helt borte stort sett i diskusjonen her, og som er helt borte i fagbevegelsen, og det er antikrigsbevegelse. I en periode som er en førkrigsbevegelse. Vi lever i en ikke bare en førkrigsbevegelse, men det er allerede stedfortredet krig i gang. Og Norge spiller en nøkkelrolle som et ledd i USAs internasjonale strategi, og er første mål for russiske atomraketter. Altså, Nord-Norge, Trøndelag og Rygge er første mål. Og vi har en sjef i NATO som heter Stoltenberg, og som også sier at det spilte ingen rolle om Frankrike eller Norge vant håndballen verdensmesterskapet. Det var NATO vant, så det er alt i orden. Altså, det er flaut. Og liksom er det norsk sosialrevolusjon som det er. Men, altså, det er alt for lite. Alt for lite aktivitet på den fronten, altså i antikrigsarbeid, og mot NATO-bevegelse og mot krig. For dette er, vi er på et stadium hvor det er økende, veldig sterk rivalisering mellom de store imperialistiske maktene med det imperialistiske Norge, hvor Norge har i mange, allerede vært, i 100 år vært et imperialistisk land, og er det, om det vil være mer eller mindre imperialistisk, så er det enda mer i dag, og vi står på USAs side. Og vi utgjør en fare for menneskehetens videre eksistens, faktisk, altså. Med den måten som vi opptrer på. Og dette må ikke lenger være et sånt ikke-tema. Det er det ene, og det andre til slutt, hvis jeg prøver, for noen spørte om jeg var med i Rødt, skal jeg svare på det, eller skal jeg la det være?
Det jo enkelt å svare på, enten det ja eller nei. Ja, men jo da, men jeg ikke det, men jeg har stilt på kommunevalglista til Rødt I Sør, ikke I siste kommunevalg, men det før det, og før det igjen, og da på sånn fylkas langt ute, da har man ikke har noe annet sted å gjøre, men altså, så du hadde Rødt-ordfører du da? Jeg hadde Rødt-ordfører og vareordfører, og under den Rødt-ordføreren og vareordføreren, det sier jeg nå, det forteller jeg hele forsamlingen nå, når jeg har fortalt det til andre. Og så, at I den perioden hvor Rødt hadde ordfører og varaordfører I Risør, først valgt ordfører og så varaordfører under Arbeiderpartiet, så drev Øystein Spetalen, altså han lillebroren, han moderniserte eller han rehabiliterte et gammelt båtverksted som sitt landsted på en av de øyene som ligger nærmest Risørbyen, ved hjelp av 7 litauere, som jobbet I 3-4 år for 20 kroner I timen, og bodde midt på byggeplassen. Og hele Risør visste det, og Rødt gjorde ingenting med det. Ikke noe som helst. Ingenting. Og da jeg reiste spørsmålet overfor dem, og de gjorde ingenting. Fikk ikke noe til svar, og de gjorde ingenting. Og til slutt så skrev jeg noen innlegg I lokalaviser, og det endte med at Arbeidstilsynet til slutt, etter å ha nølt lenge, stoppet arbeidet fordi det var forbudt å bo sånn som de litauerne bodde. Det partiet kan jeg ikke være med I Risør. Det helt umulig for meg. Altså, det går ikke an. Nå skal du flytte til Larvik, står du ikke? Det bakgrunnen for at jeg... Men ellers så mener jeg at Rødt vel kanskje det partiet som kan bli et revolusjonært parti, da. Det forutsetter mange ting. Takk for det.